Og hvordan kunne vi gjøre det? Hvordan kunne jeg bevege meg? Hvordan kunne jeg oppleve å gå ifra der som jeg var, til det enorme, rike livet som jeg lever i dag? Og litt av min største passion i dag, det er å dra andre folk ut av smerten. Og det utrolige er at vi er så sensitive som mennesker, at nå når jeg jobber med terapeut, med klienter, noen ganger kommer klienten inn, og så kan jeg føle angsten der. Er ikke det interessant? Så her en dag så kom det inn en som heter Gabriel fra Bergen. Han satte seg ned i stolen, og jeg ble fysisk dårlig i det han satte seg ned. Jeg ble fysisk dårlig, så jeg rett og slett, jeg spør han, og jeg sier, jeg kjenner angsten din, Gabriel. Og det var før vi begynte å måle og teste, jeg visste ingenting hvor han kom derifra. Men jeg ble rett og slett dårlig, jeg fikk angst. Så faktisk noen ganger når du sitter på bussen og føler dårlig, så kan du fange opp de andre sine følelser. For vi har en så enorm connection som mennesker. Og andre ganger så føler du at wow, her var det godt å sitte. Og da så han på meg, 34 år gammel mann. Så sa han, jeg har levd med angst hele livet. Ja, wow, så det må være helt jævlig, for jeg hadde det noen år, men wow, shit, hva skjedde? Jeg ble misbrukt fra jeg var 3 år siden. Jeg har bare stått i en krå på skolen, jeg har ikke fungert på skolen, jeg har ikke lært noen ting, jeg har ikke jobb, jeg er uføretrygdet, jeg er lost. Og du kan si at og da kunne du få en tekstmelding der at wow, nå er jeg begynt å få drag på damene, sant? Dette her, jeg tror det blir bra. Så er det en vanvittig inspirasjon. Og det er det som er målet mitt, å kunne gå inn og hjelpe ressurssvake. Mange ganger når de er veldig ressurssvake, også følelsesmessig, så er de også nede økonomisk. Det er jo det som er utfordring. Derfor så har jeg alltid en standardpris, og så kan jeg ha en standardpris, men allikevel så kan jeg gå ned og hente de som trenger mye, mye mer timer. Det er jo det som er så interessant. Og det skal dere også vite at når jeg har muligheten til å hjelpe de andre, så er det på en måte ingenting som gir meg glede i livet, tror jeg. Det er altså bidra, forstå at vi er en teamplayer. Og hvem er teamet ditt? Det er alle. Alle er ditt team. Og da kunne vi vokse og utvikle seg, for det vi begynner å hjelpe og bidra og hjelpe andre igjen, så vokser oss og utvikler oss. Og klarer å vokse og utvikle deg, og i tillegg bidra, så lever du vanvittig sterkt. For med det du er en gang, du begynner bare å å leve livet, så er alt mulig. Da kan du våkne om morgenen og si takk, det gjør jeg. Jeg var ute og sprang langs Sola-stranda i dag. Jeg takker for dagen. En av mine drømmer er at jeg skal springe langs en strand hver eneste dag. Derfor kjøpte jeg meg hus ved siden av Sola-stranda. Er vi med? Det var ikke tilfeldig at jeg havnet der. Det var ikke liksom tilfeldig. Og det er derfor vi trenger å stille inn fokuset, hva er det vi ønsker, og ikke bare drive på havet som en kort liksom, som ikke har noen mål eller mening.